Noen trøstens ord av Skarbø, men blir passert av Melissa Wik. Feier ned Asker-spissen. Han sender Asker i ledelsen fra 11-metersmerket. Og så er Skarbø der! Og så er det stolpe, stolpe! Det er fantastisk keeperspill. Vanvittig av Skarbø. Ja, det er, for det er ikke noe dårlig straffespark. Det kom kanskje litt til keeperhøyden, men det er rett og slett bare fantastisk rekkevidde. Og hun går og tar en sjanse.